Takk for invitasjonen, og utrolig flott at dere nå kan arrangere et møte igjen etter pandemien, i den grad pandemien over. Det jo noe av det vi skal snakke om nå. Hva er status per i dag, og hva betyr pandemien, og hva betyr covid for dere? Både hva har det betydd, og hva betyr det? Jeg litt stolt da, fordi at egentlig så ble dette møtet vel planlagt i slutten av, eller helt i begynnelsen av september, men så hadde ikke vi noen som kunne stille opp, og da ble hele greiene flyttet. Så da føler jeg at det er ønsket at vi er her da. Det er alltid litt vanskelig å finne noen som kan gjøre det, og synes egentlig det var veldig kjekt å kunne gjøre det selv. Jeg har vakt i dag, så jeg måtte få en god kollega med Hege Pilsøm til å stille opp noen timer mens jeg var her ute, så det er veldig flott. Og så vil jeg gjerne skryte av en annen veldig god kollega som jeg har, Karsten Midtvedt, som veldig mange av dere kjenner. Karsten har laget veldig mye av, eller jeg har lånt en god del av hans notater eller lysbilder. Så når det står det, så er det et lite gult merke ditt jeg har lånt av Karsten. Vi jobber jo godt sammen, og han er en fantastisk ildsjel akkurat rundt dette, og er den hos oss som kan absolutt mest om covid. Men han hadde dessverre heller ikke muligheten til å stille. Så det er jo denne lille krabaten her vi skal snakke om. Ser jo egentlig litt søt ut. Det ser ut som en eller annen sånn barnetv-figur eller noe sånt. Nå vet jeg ikke egentlig om den akkurat har de fargene og sånt, men det er sånn vi ser bildene av den, og vi vet at den ikke er så veldig søt. Hva lurer dere på da? Jeg har fått noen spørsmål som jeg tenkte jeg skulle prøve å besvare for dere. Så er det lov å rekke opp hånden underveis og avbryte? Og det er jo satt av litt tid til pause til slutt før neste foredrag, så hvis det er noen som har spørsmål da, så kan vi også gjøre det. Jeg har dessverre ikke muligheten til å være med dere resten av dagen, fordi jeg som sagt må tilbake på jobb. Men det første spørsmålet jeg har fått, det er hvordan jobber vi for å forstå at noen ikke danner antistoffer? Det lurer også på om det finnes statistikk på transplanterte som har hatt covid. Hvor lenge var de syke? Hvor syke ble de? Hva slags type behandling ble gitt? Hvor mange døde? Hvor mange ble innlagt på intensiven? Og det var da spesielt som følge av deltavirus man lurte på. Så lurte man hvordan var tallene for omikron. Hvordan bør transplanterte som ikke responderer på vaksinen opptrå i hverdagen? Og det må jeg si, det får vi veldig mye spørsmål om. Og det bruker vi mye tid på å prøve å gi gode forklaringer for å unngå at man blir totalt isolert, samtidig som man beskytter seg så godt som mulig. Finnes det noen data som tilsier at det er hyppigere long covid blant transplanterte? Hvilke bivirkninger har vaksine og behandling? Og skal transplanterte som har tilfredsstillende eller god respons på vaksinen leve som normalt? Jeg skal prøve å gå gjennom disse tingene i de nærmeste 1 time og 15 minutter, tror jeg var satt da. Så ta først hvordan vi jobber for å forstå hvorfor noen ikke danner antistoffer, og da tenkte jeg skulle lære dere litt om immunsystemet aller først. Fordi vi har et sett med immunceller. Immunforsvaret består av, eller blodsystemet består av røde og hvite blodlegemer og blodplater. Og av hvite blodlegemer så er det to typer. Det er granulocyttene, som er viktige i beskyttelsen mot bakterielle infeksjoner og tidlig svar og sånn. De skal vi ikke bry oss så veldig mye om nå, men vi skal se på denne siden her sånn, som kommer fra de lymfoide stamcellene. Og det er da det vi kaller for lymfocytter. Så har vi en sånn NK-celle, som det heter, eller natural killer cell, natural born killer. Det er altså en skikkelig torpedocelle. Men de vi skal bry oss om, det er B-lymfocyttene og T-lymfocyttene. Og det er B-lymfocyttene som er ansvarlige for, eller de vil bli omdannet til plasmaceller, som er de som danner antistoffer, som vi har hørt mye om. Mens T-lymfocyttene, de er ansvarlige for den cellulære immunresponsen. Så vi har to typer immunrespons. Vi har antistoff, og vi har cellulær. Og med medisinene som vi bruker ved transplantasjon, spesielt Sandimmune og Tacrolimus, altså Prograf, så virker de veldig spesifikt på T-lymfocyttene,
Cellcept virker mer på både B- og T-lymfocytter. Vi skal komme litt tilbake til hvordan det gir seg utslag. Når en B-celle møter en bakterie eller et virus, så er det antigener, eller stoffer på overflaten av den bakterien eller viruset, som binder seg til såkalte B-cellereseptorer, som er stoffer på oversiden av B-cellen, og som kjenner igjen denne bakterien. Og når den har blitt bundet til det, så treffer den på en T-hjelpecelle, og så koker de sammen litt greier, og som gjør at dels så dannes det en del sånne nye B-celler, som er hukommelsesceller, som fyker rundt i kroppen, og husker på den der der sånn, og som vet at den bakterien der, den vil vi ikke ha noe av. Så neste gang den kommer, så har vi en raskere respons, for da slipper man å gå veien via T-hjelpecellene. Men de danner også såkalte plasmaceller, som da er etterkommere. Altså etterkommere av disse B-cellene, det blir dels hukommelsesceller, som er nye B-celler, som er spesifikt sensibilisert for det de skal gå til angrep på. Og så er det plasmaceller, som er spesielt utdannet til å danne antistoffer, som da etter hvert kan hjelpe å ta knekken på viruset. Og når vi vaksinerer mot covid-19, så danner vi en immunrespons. I denne immunresponsen så dannes det antistoffer fra disse plasmacellene mot piggproteinet på viruset. Disse her små dertene som stikker ut her sånn. Og dette kalles receptor binding domain. Ikke gå rundt og husk det, men altså, i noen svar som dere får så står det RBD. Og det er receptor binding domain. Det finnes så mange måter å si dette på at en stakkar kan bli helt forvirret, og det gjelder også oss. Så vi skal prøve å gjøre det enkelt. Eller keep it simple and stupid, som Karsten pleier å si. Dette antistoffet som dannes her, det hemmer viruset i å binde seg til en reseptor på overflaten av cellene. Og det medfører at viruset ikke kan gå inn i cellene og gjøre noe skade. Og da er det som vi sier her sånn, no entering, no replication, no disease, you're immune. Så hvis vi klarer å få dannet tilstrekkelig antistoffer, så blir man immun. Og da kan man tenke seg at det kan se sånn ut. Det er selvsagt ingen som har gått inn med et mobilkamera og tatt bilder av dette her sånn. Så dette er litt sånn der Photoshop-greie. Men det er omtrent sånn det ser ut. Altså, vi har en sky av antistoffer, disse blå her, som pakker inn viruset og gjør at det ikke kan gjøre det det har mest lyst til, nemlig gå inn og ødelegge menneskeceller. I begynnelsen så visste vi veldig lite. Vi ante ikke hvordan transplanterte ville reagere på infeksjonen. Dannet de antistoffer? Hvordan var den cellulære immunresponsen? Hvor mye antistoffer dannet de, hvor mye antistoffer trengte man for å ta knekken på viruset. Vi visste at, eller det vi var kjent med og kunne en del om når det gjaldt virus, det var CMV, cytomegalovirus. Og vi visste at pasienter som ble transplantert som ikke hadde hatt CMV da de var, eller før de ble transplantert, de kunne få veldig alvorlig CMV-infeksjon etter transplantasjonen, såkalt primær CMV. Men vi visste også at etter en stund så ville de fleste danne antistoffer mot CMV, og de fleste utviklet også etter hvert en cellulær respons på disse T-cellene, en såkalt IGRA-test som vi bruker for å finne ut av det. Så ganske tidlig så ble det etablert en metode for å måle antistoffer. Det jobbet jo alle labbene rundt omkring i hele verden med. Hos oss så var det Fridtjof Lund Johansen som var den som utviklet denne metoden og kunne begynne å måle disse antistoffene. Og det som overrasket oss da var at når vi tok prøver fra noen av de som var det aller mest syke helt i starten av pandemien, så klarte vi ikke å måle antistoffer hos dem. De hadde ikke dannet et eneste antistoff. Og det gjorde oss bekymret. Og det skulle etter hvert vise seg at den bekymringen den var riktig. Vi hadde fra begynnelsen ingen vaksine.
Hva visste vi om vaksinerespons til transplanterte? Jo, jeg har i hvert fall alltid sagt til mine transplanterte når de kommer og sier «Du, skal jeg ta influensavaksine?» «Ja, det synes jeg du skal gjøre seg, fordi at det er ikke sikkert at du har så god effekt for den, så du skal ikke liksom leve som du er immun mot influensa, men det vil kunne redusere risikoen din, og alvorlig influensa kan være alvorlig, spesielt hos de som er immunsupprimerte. Men fordi det ikke er noe særlig bivirkninger, det er litt vondt i armen, jeg fikk den for tre dager siden, og det er litt døm i armen, men det går veldig fort over, så synes jeg du skal ta den.» Og det samme tenkte vi jo at ville være tilfelle for koronaviruset, men vi visste ikke hvor mye dårligere det var. Det har vært litt sånn synsing. Og så kommer disse vaksinene, da, og dette her er bilder fra de første publikasjonene for henholdsvis Moderna-vaksinen og Pfizer-vaksinen. Og den nederste linja her, sånn, oransje og rød, det viser andelen som utviklet korona etter vaksine. Og du trenger ikke være forsker eller statistiker eller noe sånt for å se at her er en veldig stor forskjell. Nå skal man jo si at den går bare til 3,5%, så det er jo blåst opp litt. Men i denne fra Pfizer så ser vi veldig tydelig hvordan de følger hverandre til det har gått en 10 dagers tid, og så går de fra hverandre. Etter 10-12 dager så er det nesten ingen nye som får korona av de som er vaksinert, og det gjelder begge vaksinene. Så uten tvil er det effektivt, men hvor mange transplanterte var med i disse studiene? Er det noen som vet det? Ja, null, zero. Så vi vet ingenting om hvordan dette virker hos transplanterte, ut fra dette, men vi vet at det virker hos vanlige, friske mennesker, sånn som meg. Så da vaksinen kom, så startet vi. Karsten og Anders Åsberg hos oss gikk veldig tidlig i gang og sier at dette må vi monitorere, dette må vi finne ut av. Så vi startet med å måle antistoffene helt systematisk etter at man tok vaksiner. Det var både blant pasienter, og det var blant såkalte friske frivillige, det vil si alle oss som jobber på Rikshospitalet. Og det viste seg at det var bare en liten andel som dannet antistoffer etter de første to dosene. Men så tenkte vi, kanskje de som ikke danner antistoffer, kanskje de har god T-cellerespons, altså gjør ikke noe om du ikke danner antistoffer, for T-cellene dine, de virker sikkert. Men på den andre siden så vet vi at immunsuppresjonen går jo mer spesifikt på T-cellene, så kanskje det ikke var så greit likevel. Og da vi etter hvert fikk metoder for å måle T-cellresponsen her sånn, så viser det at den var ikke noe bedre. Den var like dårlig. Og dette er en figur fra en studie der man har sammenlignet friske frivillige, det vil si stort sett leger og sykepleiere, pasienter med CKD 4 og 5, dialysepasienter og nyretransplanterte. Og disse her søylene som ikke er hvite, det angir at de har hatt T-cellerespons på et eller annet tidspunkt. Og vi ser blant de kontrollene så er det 90% som har T-cellerespons på et eller annet tidspunkt. Blant de transplanterte så er det maksimalt 25% som har hatt det. Mens både CKD 4-5 og dialyse ligger ganske nær opp mot kontrollene. Og dette er jo med på å forklare hvorfor nyretransplanterte har høyere risiko av covid enn hva nesten alle andre har. Må ikke bli skremt. Og svaret på det spørsmålet dere stilte, hvordan vi jobber for å forstå hvorfor noen ikke danner antistoffer, det er jo egentlig at vi prøver å lese det som blir publisert, og det pinet jo ikke lett. For jeg tror hvis du skal prøve å finne ut hva som er publisert om covid totalt, så er du ikke i stand til å lese det. Skal du lese det som er om nyretransplanterte, så hvis du ikke bruker år på å lese gjennom alt det som er publisert. Det er ekstreme mengder som er publisert om dette. Så man må være selektiv og lese det som er publisert i de beste tidsskriftene av de beste folka. Og det er jo noe av måten vi prøver å forstå det på. Vi prøver å lese så mye som mulig av det som blir publisert, som er relevant for våre pasienter.
Og så prøver vi å gjøre en del selv og lære oss selv. Så vi lærer av andre, og vi lærer oss selv. Og Karsten snakket om dette på Scandinavian Transplant Society, kongressen som var på Island da dette møtet egentlig skulle vært. Og da gikk han gjennom litt hva andre nordiske land har laget eller har gjort på dette. Og her først en dansk rapport. Der hadde man 58 nyretransplanterte pasienter som man sammenlignet med 20 kontroller i samme alder. De fikk 2 doser av Pfizer, og så målte de hvor mange var det som dannet antistoffer. Og da snakker vi ikke om de dannet, om det var 200 bau, eller om det var 2000 bau, eller hva det var for noe. Det var om de dannet antistoffer eller ikke. Så var det én, så var de, hadde de dannet, og var det, eller det var kanskje litt mer enn én som skulle til for å si det, men det var i hvert fall ja eller nei. Og det var 30% av de transplanterte som dannet antistoffer mot alle kontrollene. Så utrolig mye dårligere respons. Her en svensk studie. Det var litt flere, men det var 90 transplanterte. Eller 89 da. Og det var 90 kontroller og 449 pasienter med andre sykdommer. Og her var det litt bedre antistoffdannelse. 43% dannet antistoffer. Det var en annen sak som var ganske morsom med denne studien, og det var at de hadde sammenlignet forskjellige typer sykdommer. Og den svarte på toppen her, det er friske frivillige. Den nummer to, det er pasienter med HIV. Så HIV som angriper immunsystemet, angriper T-hjelpecellene, de har like god antistoffrespons som friske frivillige. Og så kommer vi ned og har forskjellige ting. Den er der sånn, det er benmarkstransplanterte, det er immunsviktpasienter, det er kronisk lymfatisk leukemi, og helt nederst, solid organ transplants, altså transplanterte. Dansk studie til, hvor de hadde inkludert 423 transplanterte. De hadde, og det er litt sånn, vi må forte oss å publisere dette før noen andre publiserer det, så da tar vi og publiserer fra de 81. Så får vi i hvert fall noe inn før andre kommer og gjør det samme. 2 doser Pfizer, 35% dannet antistoffer, ganske likt det som de så i den første danske studien. Og så har vi også gjort litt i Norge. Dette var fra de 141, ikke 141 første som fikk vaksine, men 141 første hvor vi fikk ordnet med og tatt antistoffmålinger. Etter 2 doser Pfizer, 18% dannet antistoffer. Så hvis vi ser på disse nordiske studiene, da, så svenskene ligger på ca. 40%, danskene på ca. en tredel, og vi ligger under 20%. Hvorfor det? Vi kan jo ta en konspirasjonsteori da. Hvor er det vi fikk vaksinen fra? Hvem som kjøpte disse vaksinene til oss? Var ikke han svenske? Jo. Tror du ikke han bare tok alt det gode til Sverige, og så sendte han det andre i sånn litt dårlige kjølebiler, eller frysebiler over til oss? Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Våre pasienter var mye eldre enn alle de andre. De første som ble transplantert, nei, som ble vaksinert i Norge, det var jo de aller, aller eldste, og det gjaldt også de transplanterte, for vi klarte ikke å få de yngre transplanterte fram i køen på det tidspunktet. Det gikk etter alder. Så de første vi hadde, hadde en median alder på 75 år. Og vi vet at immunresponsen hos eldre er dårligere enn hos yngre. Så det er nok forklaringen på det. Ikke noe sånne der svenske konspirasjonsgreier. Så hvorfor er det da noen som ikke danner antistoffer? Jo, alder er en viktig ting på det. Immundempende behandling betyr noe. Det er gjort analyser av dette, og det ser ut til at spesielt altså de som har fått ATG eller rituximab og sånt noe, som virkelig hemmer ATG, tar jo knekken på alt som heter T-celler, inklusiv T-hjelpecellene. Rituximab tar knekken på B-cellene, som er de som er ansvarlige for å danne antistoffer. Men også de som bruker Cellcept eller Mifortic, de hadde dårligere immunrespons. Men på den annen side så er jo problemet at hvis vi prøver å redusere det eller ta det bort i forbindelse med vaksinasjon, det er det noen som har prøvd,
så er det en risiko for at man kan få en avstøtning. Så vi har ikke gått inn på det i Norge og anbefalt det. Pasienter som tidligere har vært behandlet med cellegift eller immundempende behandling for andre sykdommer har dårligere tendens til det, men som vi så av disse andre, altså kronisk lymfatisk leukemi, altså blodkreft, de hadde mye bedre, eller klart bedre enn hva transplanterte hadde. Og det ser ut til at disse kreftpasientene og sånn har mindre problemer, og det gjelder også MS-pasienter og andre pasienter som blir behandlet med den type ting. Transplanterte har mer, har kanskje sammenheng med at vi har medikamenter som virker både mot T-cellene og mot B-cellene. Og konklusjonen er at det er viktig å vaksinere før man blir transplantert, hvis man kan, men man kan ikke reversere en transplantasjon. Så er man først transplantert når dette kom, så må vi gjøre det beste ut av det videre. Og i mange tilfeller så vet vi ikke hvorfor. Her er en figur som jeg lånt fra Karsten, som er en studie som der man prøvde å ta bort selvsept i en uke før de ble vaksinert og fire uker etter. Og det var også en gruppe som man prøvde bare å redusere dosen, det hjalp ingenting. Men det som vi ser her er at blant de som tok vekk selvsept, så var det fra at det var fra de som sto på selvsept, så var det 50% som dannet antistoffer, mens her var det 75% som dannet antistoffer. Men i denne gruppen her var det også noen pasienter som fikk avstøtninger og som dannet antistoffer mot sitt eget transplantat, slik at vi, som jeg sa, ikke synes at det er sånn veldig fristende, i hvert fall ikke på de som har en høyere immunologisk risiko. Så det er også gjort studier, eller det er, de er ikke publiserte, men gjort studier hvor man har prøvd å ta en uke før og etter, og det har ingen effekt. Er det så noen forskjellig vaksinerespons mellom transplanterte, altså forskjellige typer transplanterte? Ja, det er det. De levertransplanterte har best respons, nyretransplanterte har absolutt dårligst respons. Så det ligger hjerte og lunge midt i mellom. Men så er det sånn at det er ikke bare om man danner antistoffer, men det er hvor mye antistoffer vi danner. Og det har vi sett nå etter hvert, at vi trenger mer antistoffer for å dekke mot omikron enn hva vi gjorde mot alfa og delta og originalvarianten fra Wuhan. Og vi vet også at antistoffnivåene det reduseres med tiden. Det gjelder både de som er transplanterte og de som ikke er transplanterte. Og derfor så er det behov for såkalte boosterdoser eller påfyllsdoser. Og dette er en studie som er publisert da også i februar vel, der det har vært der de har 200 transplanterte mot 200 friske frivillige. Halvparten av de transplanterte var nyre, eller så var det av den resterende halvparten 2/3 lever og 1/3 lunge. Og hvordan så det ut? Jo, det man har gjort her er at man har målt antistoffene i blodet fra baseline etter 3 uker, etter 2 måneder og 6 måneder. Og så har man sagt at for å ha tilstrekkelig beskyttelse, så trengs det da anti-RBD, som vi snakket om tidligere her, på 225. Jeg har liksom tenkt på et tall, for det tallet blir plutselig mye høyere når du bruker andre målenheter, og det blir mye høyere når du får andre virus og sånt. Men det var det de bestemte seg for, 225. Og så ser de her at de transplanterte, de klarer så vidt å komme opp til det nivået etter 2 måneder, og så detter de ned igjen. Mens friske frivillige, de er over det allerede til 3 uker, og ellers så ligger de skyhøyt over. Og dette er en såkalt logaritmisk skala, sånn at det er 225.000, og så er det 10.000 her, ikke sant? Så det ligger under 225 for disse her, og så er disse her oppe i over 10.000. Så det er helt klart en stor, stor forskjell på det, både hvor langt opp det kommer og hvordan det varer. Og det er litt viktig når vi skal tenke på behandling med langtidsvirkende antistoffer, som jeg kommer tilbake til. Da er det viktig å tenke på at disse forsvinner, og hvor mye trenger vi for å ha nok. Ja, det var spørsmålet om hva vi gjør for å forstå det. Jeg vet ikke om dere er noe klokere på det. Dere vet hva vi gjør. Men om vi forstår det alle sammen, det vet jeg ikke. Ikke vi. Vi forstår en liten bit. Vi forstår nok.
per i dag, men vi lærer hver eneste dag. Og så var det statistikken på transplanterte som har hatt covid, da. Finns det? Selvfølgelig finns det. For vi har et fantastisk samarbeid med nyrelegene rundt omkring i landet, og ikke minst har vi en fantastisk person på nyrelaben hos oss, Anders Åsberg, som er en reser til å både systematisere og samle denne statistikken. Så helt fra starten så har vi bedt om at alle nyretransplanterte med covid blir meldt til oss. Både for at vi kan diskutere behandling, men også for at vi skal få statistikk. Og vi etablerte et eget skjema som vi har bedt om at man sender inn til registret når sykdommen er over, som sier noe om pasienten har vært innlagt, måten på intensiven, hva slags behandling fikk pasienten. Og det er data som har vært ekstremt nyttig for oss når det gjelder særlig vår diskusjon, argumentasjon overfor myndighetene i forhold til å få tilgang på nye behandlingsalternativer. Det vi skal være klar over når jeg viser disse tallene her sånn, det er at det er nok en del mørketall, spesielt fra den siste delen av pandemien, hvor den systematiske testingen er blitt mindre aktuell. Men vi har forsøkt å formidle et budskap om at hvis en transplantert får symptomer, så må man teste seg, og har man positiv test, så må man ta kontakt med nyrelegen sin for de som er nyretransplanterte, og en eller annen lege for de som ikke er nyretransplanterte. For oss på nyre så er det viktig å få disse tallene inn. Og her er sånn som det ser ut i perioden fra 1. desember 2021 og fram til utgangen av august. Og hver av disse strekene er en dag. De røde, det er døde. De lilla er pasienter som har vært på intensiven. De blå er innlagte, de grønne er ikke innlagte, og de grå, det er sånn der vi ikke har fått noe endelig tilbakemelding om. Vi har fått vite at de ble smittet, men vi har ikke fått vite hvordan det gikk. Og det vi ser her er at vi hadde den første bølgen i desember, det var delta-bølgen. Og så i slutten av januar, begynnelsen av februar, så kom omikron, så det gjallet etter. Og så roet det seg litt ned sånn rundt 17. mai, og så fikk vi den sommerbølgen som også var omikron. Så her var det omikron BA1 og BA2 etter hvert. Her var det omikron BA4 og BA5 som er den dominerende i dag. Så vi ser at det er mange pasienter, og hvordan har det gått med dem? Jo, dette her er da i tabellsform fra november 21, som vi da kan si er stort sett delta, og de andre som er omikron. Og som vi ser, det er totalt, og dette gjelder alle, dette er fra starten, det er totalt 1224 pasienter som har fått diagnosen. Det er 33% av alle transplanterte. Det kan være at det er noen som har fått det to ganger som ligger inne her, så det kan jeg ikke si sikkert. De har vært innlagt gjennomsnittlig 9,9 dager. Men det som vi også skal se er at det antistoffbehandlingen her, mye i den, for da begynte vi å få antistoffer. Men det er ganske mange som er døde i den perioden hvor vi hadde altså i omikron. Vi hadde riktig nok en dødelighet i november på 20, altså 7 av 35 registrerte døde. Mens totalt sett i denne perioden så er det litt over 5,5% som er døde. Og dette er høye tall. Så hvis vi tar denne perioden her sånn, hvor lenge var de syke? Jo, i gjennomsnitt var de innlagt 9,9 dager. Det er det vi har data på. Hvor lenge de var ikke friske, det er ikke like lett å si. Men vi kan se også at gjennomsnittsdagene var mye lengre i starten her, så disse omikron var innlagt kortere tid. Det tyder jo på at det var mindre sykdom også. Hvor lenge var de syke? Hvor syke ble de? Ja, litt over en fjerdedel var innlagt, og av de som var innlagt så var det 22% som måtte på intensiven. Hva slags behandling ble gitt? De aller fleste fikk nullet selvsept i noen dager, og 20%, en femtedel, fikk antistoffer.
Hvor mange døde, da var det deltaviruset, og da ser vi på november, da var det 35 syke. Det var 26 innlagt, det som var altså 75, 2/3, 3/4. 11 på intensiven, og en femtedel av dem døde. Så delta var skummelt. Hva sier tallene om omikron? Jo, det er mange flere som har vært smittet. Det er lavere andel med alvorlig sykdom eller død, men det er et veldig høyt absolutt antall. Det er ganske mange personer, mange transplanterte, som er døde på grunn av omikron. Og det er flere som er døde på grunn av omikron enn som er døde på grunn av delta. Men det skyldes også at det er mange flere som har vært smittet. Og det er data fra, som er publisert fra europeiske registre, som tyder på at i omikron så er det flere yngre pasienter som ble smittet. Og det kan være med på å forklare hvorfor dødeligheten er betydelig lavere i omikron-æraen enn i den andre. Men det er ingen grunn til å si at omikron ikke er farlig for transplanterte. Og derfor er det viktig at vi tar de forholdsreglene vi kan. Prøver å la være å skremme dere, men det er viktig å tenke gjennom det, at det er fortsatt en risikabel sykdom. Hvordan skal de som ikke responderer opptre i hverdagen? Og det er det vanskeligste spørsmålet å svare på, fordi på en måte så kan du si at ok, sett deg i kjelleren, lukk igjen døra og kom ut igjennom 5 år, så håper vi at vi er ferdig med det. Men det går ikke an å gjøre det. Jeg tror det er viktig at man unngår å utsette seg for situasjoner med risiko for smitte. Det vil si, ikke oppsøk store forsamlinger, sånne der house parties og rave parties og sånne greier, hvor man ikke klarer å holde avstand. Det er dumt. Og hvis det er noen som går rundt og hoster og harker, så hold avstand. Det er tøft å bruke munnbind, hvis man må. Og håndhygiene går aldri av moten. Det er noe av det som vi virkelig har blitt flinkere på, også vi, til å sprite oss og sprite oss og sprite oss. Og så er det viktig at hvis man får symptomer, og nå er det veldig greit å kunne ta en hurtigtest, det har jo hver og en hevetallet på badet sitt, men ta en hurtigtest, er den negativ, og man ikke blir bedre, så tar man likevel kontakt, fordi det kan være falsk negative hurtigtester. En positiv hurtigtest, den må vi regne som sikker, uansett hvordan man snur og vender på det. Men det er viktig å ta tidlig kontakt, fordi behandlingen virker bedre jo tidligere man kommer inn. Og da er det reduksjon av immunsuppresjon og behandling med antistoffer som er de mest viktige alternativene. Og så setter jeg da nyre i parentes, fordi at for de som er nyretransplanterte, så gjelder det. For de som ikke er nyretransplanterte, så har ikke de en nyrelege, så de må finne en annen lege som de samarbeider godt med rundt dette. Definisjonen på lung, det finnes jo på det som alle mulige ting. Altså, han sier at det dreier seg om nedsatt overskudd, forskjellige, altså overfølsomhet for lys, og så videre, og så videre. Jeg har prøvd å lese litt på det, finne ut hvordan defineres det, så sier jeg at det er symptomer som vedvarer mer enn 4 uker etter at man har hatt covid. Og det vanligste symptomene er luftveissymptomer som henger i, men det er mange som opplever en uttalt tretthet lenge etterpå. I en studie av, det er lite data på dette, men i en studie av hjertetransplanterte pasienter, det var 30 stykker, så var det 10 stykker som hadde det som ble definert som long covid. Og det var ikke overraskende høyest risiko blant de som hadde vært sykest. Og i en annen studie så var det 8,2% av nyretransplanterte pasienter som hadde vedvarende luftveissymptomer etter 3 måneder mot 1% i kontrollgruppen. Og mer alvorlig sykdom ser ut til å disponere for long covid, og da er det ikke overraskende at den pasientgruppen som kanskje har størst risiko for alvorlig sykdom, nemlig transplanterte, har også en høyere forekomst av vedvarende symptomer over tid. Så vet vi ingenting om hvordan dette vil være 1 år etterpå, for eksempel. Det er det lille som finnes. Hvilke bivirkninger har vaksine og behandling?
Generelt sett så tolereres vaksinen veldig, veldig godt. Vi har satt millioner med vaksinedoser, både til friske og til syke. Og på disse vaksinene er det ekstremt lite rapporterte bivirkninger. Så hadde vi jo denne her AstraZeneca-saken, som jo kom med at man vaksinerte et stort antall friske, unge sykepleiere, fordi vi bestemte, eller Norge bestemte, at denne vaksinen hadde vi kjøpt en del til, og den gir vi til helsearbeiderne. Og det er stort sett unge, friske sykepleiere. Og det var en del av de som da ble alvorlig syke, og jeg tror det var faktisk grunnen til at vi klarte å oppdage det. Jeg tror ikke noe annet land hadde klart å oppdage det hvis ikke de hadde gjort som vi gjorde, at du ga det til en gruppe som ellers ikke skulle bli syke. Det var ikke det bra, og det var definitivt ikke bra for de som var faktisk flere pasienter som døde av det. Men sett i et større perspektiv så var det bra at man faktisk fikk funnet ut og fikk ryddet den vaksinen av veien. Men de vaksinene vi har brukt nå, disse mRNA-vaksinene, de har vært veldig godt tolerert og har vært ja, veldig bra. Det er noen som har blitt dårlig og fått skikkelig, ja, noen sånne pinglete kollegaer som ikke klarte å gå på jobben og sånt nå, men bortsett fra det så har det vært greit. Så sånn er det. Det er vondt i armen, det er litt mer enn influensavaksinen, synes jeg. Så er det noen som får da feber og muskelsmerter og allergiske reaksjoner. Så det kan man få, men det har vært veldig lite av det. Så jeg vil si at vaksinene er godt tolerert, trygge og gode, og derfor så har vi lite problem med å anbefale vaksine nummer 4, 5 og 6. Når det gjelder behandlingen, så var vi inne på det at behandling med redusert immunsuppresjon, det kan gi avstøtning. Og derfor så, vi pleier å ta bort, hvis man er liksom på vei inn og blir dårlig, så pleier vi å si, ok, null selvsept i 3 dager eller noe sånt nå, men hvis du blir bra igjen, så putt det inn igjen. Og vi har gjort det til rutinen at vi prøver å undersøke donorspesifikke antistoffer, altså man danner antistoffer mot donors vevstyper, etter at man har hatt covid, og det er en del som har utviklet det, Så det er ikke bare, og det er i hvert fall viktig at man kommer inn igjen med det etterpå. Når det gjelder antistoffer, da vi hadde Regen-Cov, så har vi Sotrovimab, og nå har vi Evusheld. De tolereres også generelt veldig godt. Kan få lokale reaksjoner for Evusheld som settes intramuskulært, og du kan få allergiske reaksjoner. Det kan man nesten for alt man putter i seg få allergiske reaksjoner. Til og med nøtter og reker kan man få allergiske reaksjoner. Og så er det disse antivirale medikamentene, og da var det Remdesivir som ble brukt tidlig, og som må si at dokumentasjonen på effekten er ikke så himla god. Men vi har brukt det i en del tilfeller fordi at vi har ikke hatt noe annet å bruke. Så har du to dårlige alternativer å behandle med, så velger du det minst dårlige. Så sånn er det. Paxlovid har vært et veldig spennende medikament der sånn, men der er problemet at det har en ekstremt sterk interaksjon med både Prograf, med Sandimmun og med Certikan, som gjør at du får veldig uforutsigbare konsentrasjoner, veldig, veldig høye, og det har vist seg å være problematisk. Så har liksom sett noen rapporter om at man klarer seg med 0,5 milligram Prograf 2 ganger i uken for å opprettholde konsentrasjonen, og da er det vanskelig å styre. Så vi har vært veldig tilbakeholdende med det. Det var et spørsmål bak deg. Jeg lurer bare på noe angående den donorspesifikke antistoffene. Ja. Har du noe tall der i forhold til om det er noe større forskjeller på de som har gjennomgått en antistoffbehandling i forkant av transplantasjon? Nei, det har jeg ikke. Men man kunne altså gjennomgått antistoffbehandling mot HLA-antistoffer, altså rituximab og sånt, tenker du? Eller kolonnekjøring, ja, ABO og sånt. Jeg har ikke noe tall på det. Dette blir veldig små tall hos oss. Men hvis man skal bruke huet sitt, Så kan man jo tenke seg at hvem er det som får forbehandling?
det er jo de som har høyest risiko for å danne antistoffer, enten mot blodtyper som det er når vi kjører ABO-uforlikelig, eller mot vevstyper som det er når vi har high-risk pasienter. Og de, i mitt hode så vil de være mer utsatt for risiko for å danne donorspesifikke antistoffer i etterkant. Så når jeg får en telefon fra en kollega rundt omkring på vakt, og de sier den og den har fått covid, hva skal vi gjøre? Så er jeg mest tilbakeholden med å redusere på immunsuppresjon hos de som har høyest risiko fra før. Men noen ganger så må man faktisk gjøre det, og noen ganger er vi i den situasjonen at det er viktigere å redde liv enn å redde nyre. Så, og da gjør vi det. Så det blir en vurdering, og det som er så fint er jo at vi har et så godt samarbeid med våre kolleger rundt omkring. De ringer inn til oss. Vi diskuterer på våre morgenmøter, prøver å bli enige om strategier. Jeg har ikke talt på alle de infoskrivene jeg har sendt ut til kolleger med våre anbefalinger, og når de blir justert og sånt, for å prøve å være så entydig som mulig. Men det vil alltid være små justeringer, og jeg tror nok jeg selv også kan gi litt forskjellige råd avhengig av... Altså jeg gir jo helt klart andre råd nå enn hva jeg gjorde i begynnelsen av pandemien, fordi at vi har lært mye mer. Så skal transplanterte som har tilfredsstillende eller god respons på vaksinen leve så normalt? Tror det. Men hva er normalt? Det er ikke sikkert at det er like normalt, altså det som var normalt før pandemien er det som er normalt nå. Det er smart å unngå risikosituasjoner, det er smart å bruke litt sprit, og det er smart å bruke munnbind når man utsettes for det. Jeg var på tur til Tyskland her for, ja det var faktisk den samme helgen som de andre var på Island. Og da var det jo... På Lufthansa så må du fortsatt sitte med munnbind ombord i flyet, og på tog og sånt i Tyskland var det fortsatt munnbind. Og vi ser jo nå at det er en økning av smittetilfeller i Europa, så det betyr jo at det å reise og det å være på store festivaler med tette menneskemengder er kanskje ikke det smarteste man gjør. Det er lov å tenke seg om. Yes. Nå får du til og med en mikrofon. Nå, når alle skal spare strøm og temperaturen innendørs senkes, vil det ha noen påvirkning for risikovurderingen din? Nei, det tror jeg ikke. Jeg er ikke noe redd for temperatur i seg selv. Grunnen til at vi har mer luftveisinfeksjoner om vinteren, det er at da er folk inndørs og ikke utendørs i større grad, så man blir tettere på hverandre. Så du kan si at hvis den strømsparingen betyr at man sitter helt oppå hverandre og hoster på hverandre, så vil det ha en betydning. Men hvis man klarer å holde avstand og kle på seg noe ekstra klær og sånt, så tror jeg ikke det blir noe problem. Det var de spørsmålene jeg fikk. Altså, ja. Du får en mikrofon fra Marit. Hvis man hadde 4 doser med vaksine og 0 antistoffrespons, skal man fortsette å kjøre på med flere vaksiner? Vi sier dose 5 og dose 6. Det er noen av de som ikke har hatt respons etter 4. dose som får det på 5. Det er noen av de som ikke har hatt respons etter 5. som får det på 6. Ja. Så vi anbefaler det. Men hvis den ikke har hatt respons på 6 doser, da tenker vi at da er det ikke noe vits i. Da finnes det andre ting, og det er det jeg skal komme over til å snakke om nå. Så det var en veldig god overgang til avslutningen av det jeg tenkte, avslutningen av foredraget. Og det er litt om dette som Evusheld, og også disse andre antistoffene som har vært på markedet. Og nå vet dere jo hva antistoffer er. Antistoffer er jo i utgangspunktet stoffer som immunforsvaret vårt, plasmacellene som etterkommer av B-lymfocyttene, danner for å gå målrettet til angrep på inntrengere. Og vi kan ha en immunisering som enten er aktiv, som da er enten en vaksine eller en infeksjon. Da
det enten B-cellene, altså da har vi B-cellene som danner plasmaceller og som danner antistoffer, og så har vi T-cellene som har den cellulære immuniteten. Eller vi kan ha en passiv immunisering, og da gir vi antistoffer. I begynnelsen av pandemien så hadde vi såkalt rekonvalesensplasma. Da tok man friske blodgivere som hadde hatt covid, og så tok man og laget plasma av det blodet. Og så visste man at der var det masse antistoffer mot covid, og så ga man det til pasienter med covid. Det var ikke kjempeeffektivt, men det var det vi hadde på den tiden. Man bruker i en del tilfeller intravenøst immunglobulin. Det er bare immunglobulin, ikke hele plasmaen. Men da er det vanskelig å kunne få til at det er bare fra de som har hatt covid, så der blir det lite covid-antistoffer. Men så kan man fremstille antistoffer kunstig, og det er en stor industri. Og disse kunstig fremstilte såkalte monoklonale antistoffene mot koronaviruset, det er antistoffer som går til angrep på piggproteinene, spikene. Og de første ble utviklet i 2021, og han der karen her sånn, var en av de aller, aller første som ble behandlet med det. Han fikk, da han ble syk og fikk korona, til tross for at han mente at det ikke fantes, så fikk han da en såkalt antistoffcocktail som legen hadde fått fra firma Regeneron. Og det kom senere på markedet høsten 2021, som antistoff som ble kalt for Regen-Cov, bestod av to forskjellige antistoffer, Casivirimab og Imdevimab. Alle sånne antistoffer slutter på mab, rituximab. Og, ja. Det brukte vi en kort periode på høsten, anbefalte det. Men da Delta kom, så viste det seg at dette var ikke effektivt mot Delta. Så da var det ut av sågan. Men da kom Sotrovimab, som ble kjøpt inn. Det viste seg å være effektivt mot Delta og Omikron BA1. Men da BA2-varianten kom, så var det ikke effektivt. Så der ligger en del på lager som ikke er blitt brukt opp. Og så... Det var veldig sterke restriksjoner for å bruke det i starten, men i hvert fall så kom da Evusheld etter hvert, nå på våren, sommeren i år, som viser seg å være effektivt mot BA2, men også mot BA4 og BA5, som er de aktive variantene nå. Så det er det som vi har per i dag. Problemet med disse antistoffene, i tillegg til at de er ganske dyre, det er at vi har hatt en begrenset tilgjengelighet. Jeg tror Norge kjøpte inn litt over 800 doser av Evusheld. Og da sier han at da må vi bruke dem veldig forsiktig. Da må vi bruke dem til den som har aller, aller mest nytte av det. Og doktoren må vite at det er sannsynlig at det er et virus som dette virker overfor. Og vi gir det da til risikopasienter som blir syke. Og da er det transplanterte og andre med manglende vaksinerespons som kanskje står først i køen på disse. Et annet problem er at de har begrenset varighet. Og så er det det at viruset stadig vekk muterer, slik at når vi får nye virusvarianter, så kan det være at det antistoffet som virket mot den forrige, det virker ikke mot det nå. Og det er som jeg sa, hverken Regen-Cov2 eller Sotrovimab er virksomme mot de mest forekommende virusvariantene i dag. Og dermed så er det egentlig akkurat i dag kun Evusheld som er det aktuelle preparatet. Evusheld består av to antistoffer. Silgavimab og Tixagevimab. Jeg lurer på hvem som finner på disse navnene, men det er noe så. Det var laget egentlig som et profylaktikum, altså et forebyggende medikament, som ved å gi 300 milligram så hadde man 6 måneders beskyttelse. Altså da hadde man antistoffnivåer som var til 6 måneder, mot delta-varianten. Men i Norge så har det vært sånn at hvis vi skulle gitt det til alle som hadde behov for det, altså som ikke hadde antistoffrespons, så hadde vi brukt opp de 800 dosene i løpet av 2 uker, og da hadde vi ikke hatt noen ting. Så det er blitt begrenset til at vi bruker det til behandlingen. Mest sannsynlig så er det effektivt mot alle omikron-variantene,
Men det vi ser at vi behöver högre nivåer i blodet mot omikron än det som är nödvändigt mot delta. Och då kommer vi med en ny enhet som är det vi brukar nu som är binding antibody units, BAU. Så vi säger över 2000 BAU per milliliter är nödvändigt mot omikron, mens mot delta så hållte med 250 BAU per milliliter. Och för att kunna hålla effekten längre, vi husker att de vanliga antistoffene, de faller jo med tiden, det visste jag på en annan slide. Så för att hålla effekten längre så må vi ge högre dose. Och därför så är anbefalingen nå i färd med att bli att det ska vara 600 mg som ska ges och inte 300 mg. Eirik, han fick det förebyggande. Det står här att han nå har en endelig dannet antistoffer mot viruset, men han har ikke det, han fick antistoffer, för det är inte han själv som har dannet det. Så kanske ändra den där överskriften där. Men oavsett, det är en möjlighet för att kunna förebygga hos de som inte har fått fått god respons. Vad vet vi om effekten av Evusheld? Franskmennene, de startet allerede høsten 21, så startet de å gi pasienter, i hvert fall transplanterte, med dårlig immunrespons, under 250-260, etter noe sånt nå, startet de å gi antistoffer, og det har de fortsatt med, først Regencov, så Sotrovimab, og så nå Evusheld. Og det man ser her sånn er at de som har fått den røde streken her oppe, dette er om hvor mange som dannet eller som fikk korona. Og da har du en gruppe, dette er transplanterte eller dårlig respons, som hadde som ikke hadde noen beskyttelse. Vi har de, den blå er de som responderte på vaksinen, og den grønne som ligger akkurat på siden av den blå, det er de som hadde fått antistoffer og ble beskyttet med det. Og det vi ser er at beskyttelse med antistoffene, da har vi da på 80 dager etter, er akkurat like god som om du har blitt vaksinert. Og mye, mye bedre enn hvis du ikke hadde beskyttet. Og dette var asymptomatisk eller med symptomer. Dette her var de som hadde symptomer, og så er det her mye lavere i forhold til innleggelse og sånt. Men den der er kanskje den viktigste. Det virker. Det virker, og det beskytter. Så våre anbefalinger i dag, når det gjelder dette, og det er litt i tråd med, eller litt, vi er nødt til å forholde oss til det myndighetene sier til oss. Vi kan ikke bare gjøre som vi vil, for da bruker vi det opp med en gang. Men vi sier at transplanterte som ikke har dannet nok antistoffer, og da er grensen satt til 2000, og dette er tall som vi får når vi undersøker de forskningslaboratoriet hos oss, og derfor så ber vi om at vi får sendt prøver til oss for å vite hvor mye man har. De som ikke har dannet nok antistoffer, de bør få Evusheld så tidlig som mulig dersom de blir smittet, også ved milde symptomer. Transplanterte med nok antistoffer etter vaksinen, de bør få Evusheld hvis de får mer alvorlige symptomer. Og vi kan dessverre ikke foreløpig tilby Evusheld som rutinemessig forebyggende behandling til alle, fordi vi faktisk ikke har det. Vi har ikke nok av det. Men det som Norge kjøpte inn er i ferd med å gå ut på dato, sånn at vi synes i hvert fall det å være liberal med å gi det til de som er syke, det er for oss uproblematisk. Når du tar sånne antistoffblodprøver, så får du jo svar på norsk helse hva som er. Ja. Hva er det som er, håper å si, man bør ligge opp på? Ja, altså, det er jo, hvis vi tar utgangspunkt i at det er en prøve som er sendt og som blir analysert på forskningslaboratoriet hos oss, så vi får disse BAU per milliliter, så vil det bli oppgitt til ingenting, eller så er det 20-200, og så er det 200-2000, og det er 2000-9000, og så er det over 9000. The higher, the better. Men over 2000 er det vi ønsker. Men hvis det sendes på et annet rutinelaboratorium, så får man det oppgitt i denne RBD-en, og da
for i hvert fall det, de som analyseres hos oss på OS, så er det over 250. Og da aner jeg ikke om det er 250 eller om det er 10.000. Så baug per milliliter er det viktigste, og den bør være over 2.000. Ja. Men, hva er det det står? Hvorfor sitte inne når alt håp er ute? Og alt håp er ikke ute. Vi er i ferd med å komme i gang med en studie. Vi venter på noen de siste godkjenningene. En studie som vi kaller for NORLAB-IS, som da står for The Norwegian Long Acting Antibody Study in Immunosuppressed Patients. Og utgangspunktet er da at omikron-varianten krever høyere antistoffmengde enn alfa-delta. Og hvis vi doserer Evusel, det har jeg akkurat vært inne på, som vi gjør mot alfa-delta, så vil vi få kortere varighet. Så vi vil da øke studien i tråd med det som er de nyeste internasjonale anbefalingene, men som ikke er innført som norske anbefalinger enda. Vi skal brukes i pasientene 600 mg doser. Og vi får medisin rett fra produsenten, så dette er ikke medisin som ellers hadde gått ut på markedet. Og vi skal undersøke, er det best å gi Evusel intravenøst eller intramuskulært? Og hvor lenge kan man vente før man gir neste dose? Vi skal ha inn 200 pasienter som har dårlig eller ingen vaksinerespons, det vil si under 2000. Vi skal ta blodprøver ukentlig den første måneden. Det betyr at det er ikke så lett å være med på denne studien hvis man ikke har kort reisevei til Rikshospitalet, dessverre. Ja? Du kommer, ja? Ja, men det er fint. Du vil ikke si noe annet enn det at du kommer, ja. Vi har ikke begynt å ringe rundt til folk for å spørre om de vil være med enda, fordi at vi ikke har fått godkjenningen i orden enda. Men vi hadde håpet at vi skulle begynne omtrent nå. Nå tror vi at vi nok ikke kommer i gang før ute i november. Men i hvert fall så vil vi da, alle får aktivt medikament, men vi randomiserer, vi trekker lodd til om man skal få det intravenøst eller intramuskulært. Så første dose får halvparten det intramuskulært, og andre halvparten det intravenøst. Og så, når man skal få dose 2, så bytter vi om. Sånn at de som fikk intramuskulært først, de får det intravenøst. Og de som fikk intravenøst først, de får det intramuskulært. Så da blir de på en måte sine egne kontroller. Og så tar vi blodprøver for å klare å bestemme når er nivået så lavt at neste dose må gis. Anders Åsberg er jo en reser på det vi kaller for farmakokinetikk, altså måling av konsentrasjoner i blodet av disse medisinene, og han holder orden på oss på det. Og Anders har laget denne figuren her sånn, som viser da disse som da får intravenøst først. De får en litt langsommere stigning, og så faller det ned, og så får de en intravenøst som går ganske rett opp og faller ned. Det er sånn vi tenker oss at det blir. Og her har du da de som får intravenøst først, og så intramuskulært. Det er to ting. Det ene er hvor rask effekt får vi, og det andre er det ene noe bedre enn det andre i forhold til å beholde nivået over den ønskede linja som vi ønsker så lenge som mulig. Så hva er det vi vil oppnå med dette? Jo, vi vil finne ut av hva er den beste måten å administrere dette på. Og så vil vi finne ut hvor lenge er det effektivt mot omikron. Alle deltakerne, så det er jo bra for deltakerne, vil få et aktivt medikament som vil beskytte dem mot eksisterende virusvarianter. Og vi håper at dette kan være med på å gi argumentasjon for at dette også er noe som spres ut til andre som har behov for dette. Og så forhåpentligvis kan da både Evusel eller andre nyere antistoffer, vi vet at det kommer flere, bli tilgjengelig for alle transplanterte med dårlig vaksinerespons. Det er det vi ønsker, og det er det jeg tenker er det viktige og det riktige. Når man holder et sånt foredrag, så skal man alltid avslutte med noen råd. Og mine råd det er ta vaksine selv om dere ikke har respondert tidligere. I hvert fall 5-6 doser. Det er alltid noen nye som danner antistoffer. Og det
er kommet nye vaksiner nå, nye varianter av både Pfizer og Moderna, som er mer spesifikt rettet mot BA4 og BA5. Velg dem. Det er vel de har på vaksinestasjonene nå, tror jeg. Så vidt jeg vet, så er det stort sett Pfizer-varianten som er tilgjengelig. Det er jo kommet en proteinbasert vaksine. Har dere noen erfaring med den overfor transplanterte? Den Novavax, tenker du på? Ser ut til at det er disse nyeste som er, eller disse mRNA er bedre. Ja. Det er et alternativ hvis man ikke vil ha mRNA, men jeg hadde valgt mRNA. Har det noen tall i forhold til de som er transplanterte som har gjennomgått covid-19 og antistoffer og hvor lenge man på en måte er beskyttet? Jeg er ikke sikker på om vi har, det er jo ikke så mange egentlig, sånn at men jeg har ikke det i hodet i hvert fall. Nei, beklager. Ikke glem håndhygien og munnbind. Og husk på å si det også til de som står nær dere, at husk på at jeg har en litt ekstra risiko. Hvis det er mulig, så må man unngå risikosituasjoner. Noe som jeg synes er veldig vanskelig, og som jeg får en del spørsmål om, det er jeg har en nær bekjent, en familiemedlem, som døde. Vi skal i begravelse. Hvordan skal jeg forholde meg til det? Begravelse kan bli, og spesielt hvis man skal på gravel etterpå, og det blir tett og sånt. Jeg var i begravelse til min tante her tidligere i høst, og der var vi en hel flokk med folk inne i et relativt trang leilighet. Og jeg tenkte etterpå at hvis ikke noen får covid etter dette, da skjønner ikke jeg noe, men så vidt jeg vet var det ingen som fikk det. Men det er klart, det er nok en risikosituasjon, og det er også en situasjon som man gjerne, det henger ganske høyt å la være, og, altså det er ganske høyt terskel for ikke å gå i en begravelse, i hvert fall hvis det er noen veldig nære. Men da sier jeg at gjør det du må, forsøk, hold deg eventuelt, gå eventuelt i kirka, prøv å sitte for deg selv der eller noe sånt, eller rundt dine nærmeste, unngå å få unntett kontakt med alle andre. Og så se om det er mulig å unngå det gravel, i hvert fall hvis det blir tett. Og så er det jo sånn også at da er det jo gjerne folk har ikke sett hverandre på en stund, og de hulker og gråter litt, og de kaster rundt halsen på hverandre og sånt. Og det er jo også risikosituasjoner. Jeg synes det var veldig rart i den begravelsen hvor jeg møtte mange jeg ikke hadde truffet på lenge, og så plutselig så klemte vi hverandre igjen. Det hadde jeg ikke gjort på mange år, liksom. Så det er litt sånn rart. Men det er noe med at vi har satt en ny standard for nærkontakt også, da. Test deg hvis du får symptomer, og ta umiddelbart kontakt med nyrelege for de som er transplanterte, hvis du får en positiv test. Spørsmålet er om det er forskjell på Pfizer og Moderna. Det har vært gjort en del på dette her, sånn. I den opprinnelige varianten av Moderna og Pfizer så var det mer mRNA i Moderna-vaksinen enn i Pfizer-vaksinen. I begynnelsen hadde vi Pfizer, etter hvert så har vi fått Moderna. Vi har gjerne sagt det sånn at hvis du kan, men så var det jo da på booster, da, så gikk FHI ut og, eller Helsedirektoratet ut og sa at booster skulle være halv dose Moderna eller full dose Pfizer. Men da har vi sagt en del at hvis man kan velge da, så ønsker vi at man skal ta full dose Moderna, for da får man mest vaksine. Da tror jeg avslutter jeg og sier takk for meg, og så tar vi gjerne imot flere spørsmål også. Du nevnte en studie på 200 stykker som skulle være, at det var fordi på Østlandet. Er det absolutt, eller kan man snike seg inn selv om man kommer nordfør sin gryse, holdt på seg? Ja. Problemet er jo det at vi for å kunne få det til, skal vi ha prøver hver uke i 4 uker etter hverandre, som skal analyseres ned hos oss. Og det er sånn, i utgangspunktet så har vi lagt opp til det. Det vi kanskje kommer til å gjøre er jo at vi, hvis vi ser at det er vanskeligheter med å få fylt opp den, at vi kan gå ut og invitere fra andre steder.
Men foreløpig så er det det vi har satt, og det handler ikke om distrikt og distriktsdiskriminering og sånt, det handler jo rett og slett om hva som er faktisk gjennomførbart. Og så er det jo sånn at vi håper jo at disse resultatene da vil bidra til at vi får mer kraft til å argumentere for hvordan dette skal gis og hvem som skal få det. Ja. Så foreløpig så er det sånn det er dessverre. Mm. Jeg tolker jo stemningen dit hen at det er mange som godt kan tenke seg å være med i studien. Ja. Mm. Ja, sånn som for min del, jeg har jo tatt to ganger Pfizer, to ganger Moderna, og gjennomgått covid, null antistoffer. Mm. Så jeg føler at jeg er litt sånn, jeg vet ikke helt hvor jeg skal snu meg henne. Nei. Jeg har jo vært med i det studiet som han, Karsten Midtvedt, har hatt nå. Mm. Så, og da ble jo blodprøvene tatt. Ja. Lokalt og sendt til Rikshospitalet. Det er litt annerledes her nå, fordi at vi skal undersøke antistoffmengden her. Sånn, så jeg kan ikke alt om akkurat det laboratoriemessige, men vi har sett på mulighetene for å også inkludere fra andre kanter av landet, men foreløpig så har vi holdt oss til det. Og så er det jo sånn da, at man får se det på den måten, det at hvis vi kan gi dette til de som er med i studien, altså vi har 200 pasienter som blir med i studien, da betyr det at det er mer igjen av det som Norge har kjøpt inn til de som ikke er med i studien. Slik at da bruker vi kanskje mindre ut av det, så det kan være mer tilgjengelig for andre. Og så kan det jo være at når vi kommer i gang med dette, så viser det seg at Evercell virker ikke lenger, for da har viruset mutert, og så er det andre. Så det er problemet, hvor vanskeligheten er, at vi hele tiden ligger litt etter. Vi har en vedvarende dialog for å prøve å få tak på det vi kan få av medisiner, men det er ikke så lett bestandig. Ja. Jeg skjønner. Det var flere spørsmål bak der. Det var en der, og en baki der, og... Jeg har bare et raskt spørsmål når det gjelder antistoffmålingene. Hvorfor tar det så lang tid før man får svar på de, og er det noen mulighet for å speede opp det litt? Det tar så lang tid fordi at dette går på en forskningslab og ikke på en klinisk lab. Så hvis vi leverer det til... Hvis jeg tar prøver av en av mine pasienter og sender det på vanlig labben hos oss, så har jeg svar samme dag. Men det svaret gir meg ikke så veldig mye, for det er over eller under 250. Sånn at det andre er at den forskningslabben, der må man samle opp til man har nok til å kjøre det, og det er grunnen til det. Ja. Sånn er det bare dessverre, siden det ikke er en del av... Dette er en ekstra service egentlig, og vi bruker forskningslab til klinikk, og det er grunnen til det. Det var en her også, var det ikke det? Nei? Det som jeg synes er skummelt når jeg skulle snakke til dere om dette, sånn, det er at jeg skal snakke til dere om noe som er egentlig alvorlig, og som er risikabelt for dere. Og så skal jeg prøve å la være å skremme vett av dere. Jeg håper ikke at dere går rundt nå og ikke får sove fordi at jeg har sagt at covid er farlig. Heldigvis så er det veldig mange som gjennomgår covid, at også har transplanterte som ikke har et eneste antistoff, som nesten ikke blir syke i det hele tatt. Og hvorfor det er sånn, det vet vi enda mindre om. Men vi vet at alder har noe å si oppi dette. Og det har med hvor syk man er ellers, andre ting og sånt nå. Men altså motstandskraft og sånn. Men sånn er det. Og det er viktig å forholde seg til det. Og du skal vite at vi gjør det vi kan for å finne ut av hva som er den beste måten å behandle dere på. Og ved at dere følger de rådene dere får, unngår å utsette dere for risikosituasjoner og tar tidlig kontakt med behandlende lege, så vil vi ha muligheten til å gi dere best mulig behandling. Ja, da kom det opp. Yes! Det har jo vært sagt at blodtype kan spille det inn. Vet dere noe mer om det? Nei. Altså, det har vært sagt det. Jeg tror ikke det får noen praktisk klinisk betydning, at hvis du har den ene blodtypen, så skal det være mindre, så skal det være, er du tryggere enn den andre. Men det kan godt være det har noe med det å gjøre, men vi har valgt å ikke problematisere det noe mer. Nei.
det kan gjøre det vanskeligere enn, altså det om å gjøre det så enkelt som mulig. Ja. Jeg lurte, du sa da at alder hadde en del å si, men har det noe å si med alder på, altså hvor lenge du har vært transplantert? Nei, det tror jeg egentlig ikke. Fordi altså, det kommer an på hva slags, jeg tror det kommer mer an på hva slags type immundempende behandling du har fått. Jeg har hatt pasienter som har vært transplantert i 20 år som har masse antistoffer, og pasienter som har vært transplantert i 20 år som ikke har antistoffer. Og de som kanskje har størst problemer er jo de som har de som er nylig transplantert og som ligger med høyere immunsuppresjon, altså de som er blitt transplantert før vi fikk vaksinene, de er nok kanskje blant de som er mest, eller mest utsatt. Men det er egentlig ikke det. Det går med på hvor mye immunsuppresjon du har og hva du har fått tidligere av immunsuppresjon, mer enn hvor lenge du har vært transplantert. Men det er klart at har du vært lenge transplantert, så har du på en måte vært syk lenger også. Har du noe å si om du har fått av levende giver? Eller? Ikke i forhold til dette. Nei. Det er mer igjen det nivået av immunsuppresjon med risiko, altså ABO, kolonnekjøring, rituximab, ATG, høy risiko immunsuppresjon. Min erfaring er vel at vi ikke blir så skremt, vi som er transplanterte. Vi er godt orientert over, rundt vår egen situasjon, men jeg opplever at det er en del frustrasjon i forhold til arbeidsgivere, legekontorer og samfunnet generelt som ikke forstår vår situasjon og hvordan på en måte nå ut dit, særlig kanskje arbeidsgivere og NAV, ikke minst, for å få de til å forstå at vi er i en særskilt situasjon. Jeg tenker at det er jo en utfordring vi har hatt, og derfor så har vi jo jobbet mye med å lage altså med samarbeid i forhold til dere også for å informere ut da, om dette, gi informasjon. Vi har vært i møte med myndighetene og sånn, så det er vel i grunn det som er at det, og jeg prøver å si det, jeg som arbeidsgiver på min lille seksjon, jeg sier jo at jeg har hatt masse folk som har vært syke igjen nå. Men sjefene mine sier at pandemien er over, så det er ikke noen som skal være syke nå. Men det er akkurat det de er. De er syke. Og vi jobber med sårbare pasienter, så jeg vil ikke ha en kollega som går på jobb med luftveisinfeksjon.